Hei til folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det Svangens tirsdag, og vi skal spille Svangens. Men i dag så er The Hive, den serveren er ned, så derfor blir det ingen noe Svangens på The Hive. Så derfor gikk jeg inn på den her Cubecraft-serveren som vi spilt Eggcraft på for en liten stund tilbake i forrige uke, tror jeg muligens det var. Og jeg merket at de hadde faktisk Svangens, så det jeg tenkte å gjøre at vi skal spille Swagames inne på Cubecraft. Ok, skal vi se her nå. Hvor er vi skal ha nå? Skrevet frem her nå. Cubecraft Swagames, welcome to blablabla. Det dritter jeg litt i. Click to open rewards menu. I have 8 rewards. Ok, har jeg det? Click to claim. Ok, funker ikke. Men skal vi se nå. Her har vi noen statics. Ok. Det går fint. Her parkour, og her har vi vel hvor vi kan starte. Ok, det var jo ikke så veldig mange folk på her da. Castles kan vi kanskje prøve. Den hørtes litt interessant ut. Og her har vi hubben. Det så ut som et fangehull, hallo. En hub skal liksom være spennende. Vi skal ha parkour, vi skal ha det artig i hubben mens vi venter. Ikke stå her i det fangehullet her da. Det er jo ikke noe meningen. Det skal ikke være meningen i alle fall, tatt. Eller kanskje det er et hull, kanskje. Nei, ok. Nei, men det her var jo kjedelig da. Hallo. Vi må jo ha en parkour og noe sånt, som vi kan ha det artig med. Men så etter startet, det ble fylt på ganske fort her nå, vi startet. Ok, oi, kit selection, kan vi ha kits her også? You don't have the kit, swordsman. Ok, jeg har ingen kits ut, ja. Nei, ok. Vi startet nå i alle fall om 8 sekunder. Spennende map, ser jeg, men uansett, her er det masse ting i midten. Der hopper vi. Oi, Oscar. Her får vi litt rønnhjerte ting, her får vi litt ting og sånn. Og så er det en grace period, kjører jeg. Det er en grace period, ja, ok. Det betyr at vi ikke kan slå hverandre på en liten stund. Så derfor må vi springe over hit, ta det som vi får kista her. Og så tenker jeg vi egentlig skal bare krysse havet her, ja. Så nå er grace period ferdig, nå kan vi PvP'e mot hverandre. Og jeg tror ikke mappet her er så svært sånn egentlig. Det ser litt stort ut. Ja, det gjorde det. Men jeg vet ikke om det er all verdens eller. Her får vi noen andre ting. Det som er bra, vi får masse arrows. Å herregud, arrows er jo superviktig å ha. Og der, vet du, der er det en liten artikal. Jeg tør ikke å fight mot den her, fordi at den har full armor og sånn der. Da tør jeg ikke å fight mot den der, så jeg får springe vi videre. Spring videre mot, hvor skal vi springe da? Vi skal springe bortover hit og må passe på sånn at den ikke kommer mot meg og tar meg. For da kan jo være vi dør. Ok, så vi må hoppe i vannet, og så må vi være sikre på at han ikke følger etter meg. Det er bra. Det er veldig bra, så hopper vi opp hit, og så finner vi, ja, finner ikke så store ting her da. Vi fant i hvert fall en kjøstsprit da, men det er ikke verdens beste kjøstsprit heller. Og det er veldig mange som dør her også, og jeg blir mer og mer nervøs, for jeg har ikke lyst til å dø. I alle fall lyst til å klare meg å komme meg litt lenger, i alle fall enn hit. Selv om det er, de har tatt veldig mange spillere, ja. Så, oi, her er det mørkt. Her var det veldig mørkt. Det er kiste, med noen poteter og noen botten og sånne ting. Og så kommer vi videre ut hit, ja. Ok, da er vi under her. Sweet. Sweet, sweet, sweet. Og så går det videre nedover her. Ok. Så det var her vi kom fra, vet du hva? Jo, det var her vi kom fra. Ok, så det kan godt være at det er en kiste på toppen her nå. Der er bare hullet over hit. Der var en kiste som jeg snakket om. Er det... Ah, vi fikk mer arrows. Vi fikk helmet også, bedre helmet. Det er supert. Nå er 7 minutter igjen til deathmatchen startet, og jeg blir egentlig bare mer og mer nervøs. For jeg har ikke masse ting her. Jeg har superlyst på en... Jeg har superlyst på en bue. Det har jeg virkelig. Oi. Skal vi ta den her. Åh! Herregud, ha det mye bra, ha det mye bra. Åh, herregud, det var mye bra. Åh, vi fikk bare et sverd, så egentlig som vi tok da. Men det var mye bra her. Herregud. Det var mye bra her. For å komme oss videre, nå begynner vi å... Nei, nå blir det tatt et match, herregud. Vi trenger en bue. Vi trenger en bue. Vi trenger en bue. Vi trenger en bue. En bue. En kåkebue. Og der ser jeg også en person borte her også. Ja, vi springer litt vekk fra han, tror jeg. Vi skal i alle fall ta kiste her, som er tom. Det var ikke veldig bra, da springer vi andre veien. Kanskje vi skal prøve å ta han. Vet du, jeg tror kanskje vi skal prøve å ta han, jeg. Nei, jeg tror kanskje ikke vi skal prøve å ta han, eller. Nå kommer han i alle fall. Ikke kom hit, vær snill, ikke kom. Vær snill, vær snill, vær snill, vær snill. Ikke kom.
Please, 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 han kommer! Nei, nei! Spring! Spring! Å, herregud! For en ekkel vei! Kommer han? Han kommer ut. Åh! Herregud! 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 Vi tar den, vi tar den, vi tar den! Vi tok en! Jalla! Vi tok en! Åh! Vi tok en! Jeg tror vi kommer til å dø. Men nå er vi ikke. Han har et bue! Åh, vi har så mange! Åh, herregud, jeg er på svim av meg. Herregud, jeg er på svim av meg. Han hadde så mye. Åh, herregud, så bra. Han hadde jo kongeting, jo. Nydelig. Den spiller til her. Spring, spring. Den spiller til her. Ikke, ikke kult. Ikke kult. Ikke kult. Spring. Spring. Åh. Ok. Åh, det var en spiller til der. Åh, vet du, vi får vente til et match. Vi får vente til et match. Jeg vil ikke ta noen akkurat nå. Åh, herregud, jeg jo Destroyer, her er faktisk midten nå. Jeg har ødelagt den andre kisten her nå. Åh, vi kan break leaves, ja. Du! Åh, herregud. Åh, herregud. Der, oi, dæven, ok, ja, greit. Oh. Oh, shit. Shit is about to get down. Nå kommer han, han kommer bak meg. Shit, det er ikke kult, det er ikke kult, det er ikke kult, det er ikke kult. Vi skal vel treffe en litt annen, ja. Sånn der. Ok, så kommer han hit i alle fall, det er da kult. Ikke kast noe endepuls etter meg, kompis. Ikke gjør det, du er for god. Du er for god. Og ikke møte på andre spillere heller, Fredrik. Ikke gjør det, herregud. Åh, med en gang så snur alt sammen. Å nei. Ok, nå kommer han der. Ok, fint. Da springer vi i hvert fall ned her og gjemmer oss. Spring ned inn hit og gjemmer oss. Å, herregud. Nå er 30 sekunder til det som har startet. Åh, nei. 30 sekunder igjen. Shit, er du seriøs? Det er 30 sekunder igjen. Å nei, vi må gjemme oss. Dette går ikke bra, Dette går ikke bra, dette spillet igjen. Dette går ikke bra. Vi må spak. Buskene der. Spis mat. Vi må ha liv. Åh. Oi. Er det to stykker igjen? Og det er vi. Og hverandre. Jeg har mange piler. Jeg har mange piler. Dette er intensivt, ass. Nå tror jeg jeg legger litt igjen å kjøre her. Nei, ok. Du gjorde i hvert fall det. Kan jeg skyte pilene plutselig? Kom igjen! Ja! Yes! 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 Rekt! Rekt! You got wrecked, man! Rekt, sier jeg bare. Rekt! Woohoo! Woohoo! Åh, kills 1. Wins 1. Gameplays 1. Arrow shot 21. Arrow hit 9. Åja. Kjester på en 1. 14, mener jeg. Deathmatch played 1. 8 minutter, og vi vant. Woohoo! Nå er tirsdagen min i hvert fall komplett. Herregud, det der var skitartig. Det var dritartig. Yes! Åh, brrrr, ok. Hvis vi kommer til storben her nå, jeg oppfordrer alle sammen til å besøke CubeCraft-serveren. Utrolig artig at vi vant den kampen her, altså det var dritartig, første game også. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å stå på videoen her, dere får ha en fantastisk flott dag videre. Dere får klikke på tommelknappen, dere får kommentere, dere får abonner, så får dere ha en fantastisk dag videre. Så takk skal vi ha med en helt ny video, mitt navn er Arvin.
Ha det bra.